Sasser ble til løftet om at kundene sine skal finne godt oppdateringen i januar. Nå er oppdateringen utsatt. Google slår sammen Play Music og YouTube Music til en app som vi kaller YouTube Go. Logitech lanserer et sinnssykt webkamera som kan filme i 4K, har HDR og Windows Hello støtte. Rundt nyttår så lovte Samsung kundene sine at toppmodellene skulle få Android N-oppdateringer, og hverken jeg eller andre har fått oppdateringer enda. Og Phone Arena sier at de har fått en forklaring på hvorfor oppdateringer ikke har kommet enda. Og det er rett og slett fordi, altså de har hatt litt problemer med programvare. Men de sa at oppdateringer vil komme i Q1 i år, altså januar, februar og mars. I følge en bruker på forumet XDA Developers, som en god kilde til sånne type nyheter, så har Samsung at de forventer en lansering av Nougat mellom april og juni. I utgangspunktet så gjaldt dette bare Edge-modellene, men det er en sjanse for at det også kan gjelde de normale, flate modellene. Utrykningen er også basert på hvilken region en bor i, og salgsjef i Samsung Norge, Stig Ove Lange, sier at programvaren testes, og på grunn av mange nye teknologier, som for eksempel 4G-taler, så kan dette ta litt tid. Det nærmeste svaret vi har fått er at han håper at oppdateringer er ferdig testet i månedsskift februar-mars. Så det er vel egentlig bare å vente da. I fjor høst annonserte Google en app som gjorde at du kunne laste ned videoer fra YouTube og kunne se dem uten internettilgang. Og nå har det kommet med en ny app som de kaller YouTube Go, så er tilgjengelig i App Store, så gjør at du kan laste ned video til telefonen, til det interne minnet, eller på SD-kort. Og når du trykker på en video i appen, så får en opp alternativ med basic quality eller standard quality. En kan jo også velge om du spiller av med en gang, eller bare laste den ned. Og da vil videoen dukke opp i en saved file. Men det er altså ikke appen tilgjengelig i Norge, så det kommer ikke som en sjokk uansett, men det er egentlig ikke det store problemet i og med at appen fremdeles er i beta. Det er mulig å få tak i appen via en APK-fil, men du kan faktisk ikke laste ned noe. Og i tillegg til noen før du laster ned, så vil du få opp en melding så det står "The owner of this video does not allow it to be saved or shared." Det kan skyldes at appen er regionsbare, eller at det bare har noe med at appen fremdeles er i beta. Så da er det egentlig bare spørsmålet, er dette egentlig en betalt tjeneste, eller blir dette gratis? Hva tror du? Svar ned i kommentarfeltet. Det er lenge siden det har skjedd noe sånn stort i webkameramarkedet, helt til i fjor høsten, når Razer annonserte sitt webkamera Stargazer. Nå har Logitech også kommet på banen med et nytt webkamera, som du sier er det mest annonserte webkameraet de har sluppet noen gang. Logitech Brio er det navnet de har gitt webkamera. Og dette webkameraet kan da altså by på 4K, HDR og Windows Hello støtte, og via ansiktsgjenkjenning. Webkameraene er inne i et hus av metall der alt ligger. Til med to mikrofoner så er støykansellerende. Kameraet takler 4K i 30 bilder i sekunde, eller full HD i 60 bilder i sekunde, eller 720p i 90 bilder i sekunde. I tillegg så har du også mulighet til å få en 5x zoom når webkameraet brukes i full HD. Det er mulig å stille på visningsfeltet som vanligvis er på 90 grader, men kan også stilles til 78 eller 65 grader. Og du skal også kunne klare å bytte ut bakgrunnen i et program som følger med webkamera. På siden av kameraet så har Logitech det de kaller Right Light 3 med HDR, som gjør at det ikke over- eller undereksponert i forhold til bakgrunnen. Webkamera har også infrarødt kamera som bidrar til ansiktsgjenkjenning med Hello, og denne teknologien har vært i Surface Pro 4 så langt, så da slipper du å tenke på denne passordgreiene når du skal logge inn på datamaskinen. Prisen er på 2500, men når du egentlig tenker på hva du egentlig får med i den pakken der, med både 4K, 60 bilder i sekunde i 1080, eller opp til 90 bilder i sekunde i 2020p, som egentlig, vel, hvis du skal streame, så har du sikkert den nede i hjørnet uansett, eller filme en YouTube-video uansett. Poenget er vel at du får ganske masse for pengene, i tillegg til at du kan fjerne bakgrunnen, det er HDR som sagt, Windows Hello, du får en god del for pengene, så
utifra artiklene jeg har lest på det, så virker det ut som det egentlig kan bare være pengene. Men hva tenker dere om verdien og hva dere får for pengene på dette webkameraet? Vurderer dere å kjøpe det? Svar ned i kommentarfeltet. Link til kilden nede i beskrivelsen som alltid hvis du har en idé til hva jeg kan ta opp neste uke, skriv det nede i kommentarfeltet med en link, så skal jeg se på det. Så hvis du likte videoen, trykk like og abonner for mer.